Hei, jeg heter Carl Veiby, jeg 13 år, 1,78 cm høy, spiller basket på EB85. Mitt kortsiktige mål å komme inn på landslaget til U16. Og mitt langsiktige mål å spille college i USA. Og kanskje bli draftet til NBA. Men for å oppnå disse målene, så må jeg spise godt, sove godt, og ikke minst trene masse. Veien ut til siden. Min heiagjeng treneren min, Vasilius, og de to lagkameratene mine, Nordahl og Peder. Thank you.